到 sketch 了。佢估一阵嘅。系。Looking back at our childhood brings back the most beautiful memories. No thoughts about yesterday, no thoughts about tomorrow. We did something we will continue doing. We lived within the moment. Looking at us now, a lot has changed. But thinking about it, we're still those kids, running around in our own world. So now, we would like to welcome you into our colorful universe. Første sesongen vi filmet til Where Do We Go Now, så filmet vi stort sett bare oss selv. Vi var jo ikke noe flinke å skate, men det startet bare på kødd. Vi kom opp med et forslag i vennegjengen av at vi skulle prøve å lage en film. Resultatet var jo ikke så fryktelig bra. Vi kunne jo ikke skate, for å si det rett ut. Men nå, i denne sesongen, så hooket vi opp med flere skatere som har skatet over lengre tid, og som har en del triks vi aldri kunne tenkt på å lære oss engang på den tiden. Som da igjen øker kvaliteten på produkter vi har klart å levere betraktelig. Feel me? I'm a rhyme artist out here trying to grind my hardest. I'm probably so to milk the cow. Så du føler om å få en stor fisherlensel i trynet? Åh, putting in work once again and so on. I'm just like everybody else, man. Every nigga with a bubble.
above average potential. You know what I mean? I'm not saying that I'm a gentleman. I'm saying that I know how to act like a gentleman. Grind in order to get the things that I need. And if I gotta come out my nigga bag, I'ma do that. This ain't no accident, man. We stand here. You're damn right I'm proud of myself, man. And I'm proud of my team, man. I don't want you to get to work, yo, baby. On the real, I don't have sex with people that I do business with, neither. And that's the real. But I do business with people that I have sex with. So if there ain't no conflict, let's get this grind on. Cause I'ma fuck the shit out of you, that's real. Våres hovedskater, han er Kristianiel, har vært veldig skadeutsatt I løpet av denne sesongen. Hvordan har sesongen din vært I år? Den har vært turbulent på grunn av veldig masse skader. Og spesielt på, vi skulle ta en shoot på Bardufoss. Så kjørte vi dit, det var en veldig regnfull dag. Og så ventet vi på at det skulle bli sol. Og så kom sola, og det ble perfekt vær til å filme. Men så ble vi stoppet av politiet. Så da var den turen ferdig. Og så klarte vi å komme oss dit en annen gang. Og første triks jeg gjorde, da vrikket jeg ankel til helvete. Så ja, da var den turen ferdig. Igjen. Da jeg ødela. Er han stalka? Nei. Vi ferdig for dagen. Er du stalka? Remember times when we cried till I stood up and told a joke they laughed. Remember nights we couldn't get home cause I got caught in fights even then we laughed. Kept in mind that in the end we'd make it home, we'd have it all, it is great. Remember times when everyone changed and in the end even you will change your way. Remember times when everyone cried till I stood up and told the joke. God dag. Skjuten hos han Olav, den var veldig spesiell egentlig, fordi at hele prosessen gikk over tre dager med filming. Vi hadde seks timer med materiale som vi så gjennom, og det endte med at vi bare bruker 20 sekunder I filmen av de her seks timers materiale vi hadde. Så vi jobber veldig mye med å få bare den lille snutten på film. Når vi har seks timer med materiale og bare får 20 sekunder, så betyr det bare at vi har... Ja, hva det betyr? At vi har jobbet hardt. At vi har jobbet hardt, ja. Ja. Where have I been?
Så godt det. Nei. I'll be my own kid, run for my illness. This is my own thing, feel the same as silly skew. Wherever I've been, too late to turn now. It's time to realize. Sommaren 2012, vi dro til blant annet Mo I Rana for å filme nye spots og ja, se om vi fant noen andre som kunne være med I filmen. Vi endte da opp med å hukke opp med han Yngve Ottesen og Jon Jantli. Vi hadde en dag med innspilling, og vi fikk masse bra klipp. Så de dro på foran kamera, det skal de ha. I tillegg så dro vi en del til Tromsø utover høsten og skulle hovedsakelig filme Petter Bjørntvedt og sangen Kim. Men vi endte opp med å filme ganske mange andre. Så det vi gjorde da var at vi tok egentlig bare alt og krasjet det sammen til en friends part. Det var dra på skating hele veien og... Og mye bra ble landet framfor kamera. Så dro vi til Fløyeholden for å spille inn et segment med en skater fra Tromsø. Og vi bestemte oss for at vi skulle gjøre noe spesielt. Så vi fant ut det at vi slukket alle lysene I hallen og lyset opp enkelte element.
Vi ville ikke at det skulle bli en rip-off av The Barracks, men det er litt vanskelig å unngå når man gjør det på den måten. Det var ikke alt som gikk som det skulle. Det ble jo sirkus der inne. Vi hadde det veldig fett, og shotsen så bra ut, og skatingen var helt syk. Så det endte opp med å bli siste part i filmen. To the Holy Spirit, another long chapter. Untouched glory of God, a strong factor. The nine lords were bound together from Psalms after. The Smith and Wesson rubber grip make my palm lacquer. You're not an MC pussy, you a reformed actor. Your whole fam is fucked up in Al-Anon matter. The chemical wedding of Christ where the gods gather. The weapon of the dead gods was a thorn dagger. Every verse, every surah in the Quran has a. Another scripture, another picture was drawn blacker. Arabaz, Kurdish legacy, the storm catcher. The fucking MC you don't wanna perform after. The seventh son of the seventh son of his long passer. Mercy prevail over wrath from a mourn ladder. 16 bars similar to God's rapture. They try to stop me at every level and stress me and send me devils. I press them like Chevy pedals and shred them like heavy metal and never settle for a minute of the spotlight. Your raps is a gat spitting that ain't shot right. I'm calling some spitting shots to your brain cell. So you enjoyed some I'm in karate in the same hell. Capital Q, stand at odds with the metal ready. You level the playing field with the god of the Serengeti. Keep your enemies close enough to never fall a victim of a death plot. Keep them far from get shot, decapitated heads drop and fall down a flight of stairs like apocalypto sacrifices. I rap to stack prices like Apple Mac devices. It's real brutal and got that rock steady seal of approval. I pray to the heavens, he pray to the east. And on a Sunday, San Gennaro, we parade through the feast. Minkia. Ha ha ha.